SVs forslag om å ta penger fra folk som vil flytte ut av landet er autoritært, mener Høyre. SV-leder Audun Lysbakken, i Dagbladet lanserte du et forslag om en exit-skatt på formuer som flyttes ut av Norge, som var grunnen til at Høyre reagerte. Hva slags skatt er det dere vil ha? Du vet, den viktigste grunnen til at ulikheten i makt og rikdom øker i Norge er at de rikeste drar ifra. Og både for å få forskjellene ned, og for å kunne finansiere utbygging av velferden, gratis SFO, billigere tannbehandling, så vil vi øke skattene på store formuer og veldig høy arv. Og det har jo da skapt en debatt hvor enkelte talspersoner for overklassen i Norge, Sissener, Hegnar for eksempel, har reagert veldig, veldig hardt, og brukt dette argumentet hvor man truer med at det vil føre til stor utflytting av store formuer hvis venstresiden sin skattepolitikk blir gjennomført. Bladet Kapital hadde også en undersøkelse som viste at en god del av de med de, altså at de svært rike i Norge kunne vurdere det, og det har ikke jeg tenkt å finne meg i, fordi folk med lite som er utsatt for usosiale kutt under denne regjeringen, de kan ikke bare vende landet ryggen, de kan ikke bare flytte for å få det som de vil, og sånn kan det heller ikke være for de rikeste. Og da må vi diskutere, hva gjør vi for å vise det, og en måte å gjøre det på kan være å innføre det vi kaller en exit-skatt, som handler om at du må betale en solid del av den formen du flytter ut i skatt hvis du blir skatteflyktning. Og det vil være rimelig, rett og slett, fordi det er det norske samfunnet og arbeidsfolk i Norge som i stor grad har bidratt til å skape disse verdiene. Hvis du flytter ut 100 millioner, hva er rimelig å dra inn fra statens side da? Nei, altså, dette er jo noe som en må gå grundig inn i, men altså, vi har antydet at en modell, bare for å liksom gi en illustrasjon da, kunne jo være 50%, altså med en høy sats. 50 millioner av de 100. Ja, altså, dette er et forslag faktisk som først kom fra USA, lansert av presidentkandidaten Elizabeth Warren. Det er en diskusjon som går i mange land, fordi skatteflukt er jo et reelt problem. Så tror jeg da, bare for å ha sagt det, at det er jo ikke, vi har en del skatteflyktninger i Norge i dag. Jeg tror ikke det er så veldig mange som vil flytte når det kommer til stykket, men trusselen om dette ligger der som en måte å prøve å disiplinere politikere fra og føre rettferdig fordelingspolitikk. Okay. Og derfor kommer denne diskusjonen nå i flere land. Warren ble da ikke valgt, for å nevne det. Nei, men hun gjorde det ganske bra. Mari Holm Lønseth fra Høyre, hvorfor er dette autoritært? Jeg mener at SV her med sin skattepolitikk egentlig erkjenner at den politikken de har tenkt å føre er så fiendtlig for næringslivet, at de er nødt til å konfiskere egentlig verdier over en viss størrelse hvis man skal flytte. Så det er nettopp det at man ser på dem her egentlig verdiene som noe som staten i bunn og grunn eier, ikke dem som skaper verdiene. Og vi står jo tross alt i det største økonomiske tilbakeslaget i Norge siden 2. verdenskrig. Det er 200 000 mennesker som er arbeidsledige i Norge. Og samtidig så kommer også det ene skatteforslaget etter det andre, som også vil være fiendtlig for nettopp det å skape nye jobber, som er altså det viktigste prosjektet som vi må ta fatt på fremover. Men hva er det som er autoritært ved dette? Jeg mener det er det at SV i bunn og grunn ser på verdier over en viss størrelse som statens sin eierskap, altså innenfor statens sitt eierskap, ikke av dem som har skapt det. Og da mener jeg i og for seg også at det viser at SV ikke skjønner hvordan næringslivet fungerer. Fordi la oss ta de 100 millionene som eksempel da, som du også peker på. Det er jo ikke sånn at det er nødvendigvis penger i banken som de har her og bare kan betale ut. Dette er jo verdier som enten er, hva skal jeg si, gravemaskiner, det er entreprenørfirmaer i distriktene som har også store anleggsmaskiner. Så det vil jo ikke bare være, altså det er jo ikke bare et syn på eierskap som er at det er staten som ligger til grunn, det er også noe som vil være direkte fientlig da, for de arbeidsplassene som vi er nødt til å skape fremover. Autoritært, Lysbakken? Ja, det er ikke så stor fare for at det vil bli flyttet masse gravemaskiner ut av landet, så det er jo litt andre typer former vi snakker om her, men jeg er ikke så lett krenkelig, altså, så jeg tar det med lave skuldre, men jeg synes hun skal tenke litt gjennom hva alle begreper en bruker, for det autoritært er noe jeg vant til at vi bruker om politiske krefter som vil undergrave demokratiet, ikke krefter som vil undergrave skattefesten for de rike, så Mari Holm Lønseth står kanskje i fare her for ikke å kjenne igjen virkelig autoritære politiske krefter når hun ser dem, men denne diskusjonen er viktig. For det Høyre gjør her som regjeringsparti er å gå langt i å legitimere skatteflykt. Det synes jeg er veldig oppsiktsvekkende. Og utgangspunktet her er jo, ikke sant, denne ideen om
at Norge har et fryktelig skatteklima for de rikeste, eller at det vil bli det hvis venstresiden får makten. Sannheten er at sammenlignet med veldig mange andre vestlige land, så er skattleggingen av eiendom, formue og arv lav i Norge. Og likevel, sånn som det er i dag, så har vi enkelte skatteflyktninger. Men dette er jo, sant? Så det jeg hadde forventet meg av Høyre, er at de sier det som et regjeringsparti burde si, alle i Norge må finne seg i den fordelingspolitikken man får med et nytt flertall. Ikke stå her og legitimere skatteflykt på denne måten. Legitimere på ingen måte skatteflykt. Tvert imot så mener jeg at vi trenger en skattepolitikk som fører til at vi ikke får arbeidsplasser som må flytte ut av landet. Men da er jo ikke løsningen å gå for en skattepolitikk som SV selv vet og erkjenner at det er så dårlig at man må også lage et system som gjør at man også ikke flytter ut. Det kan godt være at det ikke er gravemaskiner som flyttes ut av landet hvis det her er mennesker som velger å flytte på grunn av SV sitt skattesystem. Men det er også da snakk om at da må de verdiene selges. Det kommer til å gå ut over arbeidsplassene der de er med. Og man kan jo også stille spørsmålet, siden Arbeiderpartiet har jo gang på gang også gått ut og avlyst SV sine skatteløfter, fordi at de har sagt at deres garanti om skatteøkning skal legges til grunn. Er det så noe sånn at SV også vil avlyse AP sin garanti? Altså, denne undersøkelsen jeg viste til her, den handlet faktisk om Arbeiderpartiet sin formuesskatteøkning. Og de rikeste i Norge må bare finne seg i at skattene går opp på store formuer, de største inntektene, skyhøy arv hvis venstresiden vinner. Og det vi ser her er en ideologisk stor forskjell mellom Høyre og oss. Høyre tror at de rike skaper verdiene alene. Vi vet at de har blitt rike på grunn av Norge, ikke på tross av Norge, på grunn av arbeidsfolk, på grunn av vår felles infrastruktur, på grunn av vår velferd, og da må de jammen betale tilbake til fellesskap også. Takk Audun Lysbakken, takk Mari Holm Lønseth. Dette var Politisk kvarter, og jeg heter Bjørn Myklebust.